For dere som hadde lyst til å møte meg og Simen på retrospillmessa, så dessverre så blir det ikke noen ting av det. Så dere får møte alle de andre youtuberne utenom oss. Ja, det er veldig dumt. Nå kan dere se grunnen til at vi ikke kommer. Der ser dere Simen. Ja, han ligger rett ut. Han har ikke våknet ennå, tror jeg. Ja, der ser dere han. Der skal jeg bort igjen. Hei, Simen! Hei! Går det bra med deg? Nei. Nei, det ser ikke sånn ut i hvert fall. Nå er vi litt oppi deg her. Vi er litt lenger bak. Bedre. Det er jo 17. mai, Tour of Norway, og 16. mai. Og 16. mai, da, ikke minst det. Da er det fotballkamp, og da knuser Molde. Da kan noen av dere møte oss. Ja. Hvis jeg håper jeg blir frisk til det, da. Ja, jeg får bare, bare sitte her og ligge hans hjemme, så drar jeg opp på kamp, jeg da, og lager vlogg. Free, free, free!